Det er så langt ned. Stopp! Å, fytti helvete. Stopp! Nei, jeg må jo lene meg utenfor. Jeg har så jævla høydeskrekk også. Å, fy faen. På den shady brua. Jeg får sola i trynet. Ja, det er deilig. Sitte her og få sola i trynet. Har ikke med meg solbilen her. Så bråker den til veien nå. Kjørte liksom i sikkert 70. Nei, 70. Ikke 6. Altså, er det faen meg sol? Ja. Det er deilig da. Men det var vinter for et par dager siden. Var det ikke i går? I går var det vinter. Så der, det er fucking is på bekken. Jeg tror ikke det er noe bekk. Det er bekk. Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det, altså. Jeg tror ikke det. Hva er det da? Innsjø? Kjern? Jeg vet ikke, ass. Saltvann, ferskvann? Jeg vet ikke. Er det mye salt? Jeg tror vi faktisk må nå smake på det. Hopper du først? Jeg skal ikke hoppe, jeg skal gå ned. Jeg går ned og smaker på det, ja. Skal du gå bare med nå og smake på det? Ok, jeg går ned og smaker på det. Shit, det blir sikkert. Det blir sikkert jævlig bra å smake på det. Egentlig sånn, egentlig veldig forbudt å gå inn her, vet du. Det er gjerder her, Siri. Det er tydelig. Og det må bare vridde opp, jeg vet ikke. Så der tar man selvmord, da. Og hvis vi går ned her, du ser at det er en sti her, på en måte, Siri. Jeg tror den er til den tønna, ikke helt ned. Den går til tønna, men den går også helt ned. Og da kan vi smake på vannet og se om det er fersk vann. Det er ikke litt sånn livsfarlig. Det er livsfarlig å gå her. Fordi man kan faktisk dø. Ja. Fordi det er... Det er... Steiner og pinner her. Farlig greier. Oi! Siri. Det er noe å få med på kamera. Se her. Det er et stup. Det er et stup ned her, sånn. Det var parkour, da. Du mener jeg skal komme ned her? Ja, det er bare å gå ned her. Skal du smake, eller skal jeg smake? Jeg skal smake. Nå skal vi se om dette er ferskvann. Og vi skal sjekke om det er kaldt. Det er iskaldt, faktisk. Hva smaker det? Å, det er drittsatt. Jeg skal prøve å få den bort til kamera. Så drikke det her som bevis. Her. Sånn overlever man i villmarka. Man tar vann fra bekken. Godt, eller? Det var definitivt ferskvann. Med blanding av litt bæsj. Og søppel, tror jeg. Jeg smakte nok søppel her i livet til å vite at det der var søppel, ja. Definitivt søppel. Der oppe satt vi ut da. Der oppe satt vi ut da. Nei, vi går opp igjen. Å nei, jeg glemte kamera. Siri! Vent på meg da! Ah, parkour! Au, fuck, den gjør jo faktisk dritvått å ta på oss. Jeg skulle hive meg over first person parkour. Wow! Jeg trynet på steinen, mann! Der ligger presenningen. Håper ingen så det trynet der, altså. First person parkour. Jeg brukte aldri hånda. Hele poenget var borte. Jeg ble sleten, jeg. Du har tatt pause, du også? Nei, jeg venter på deg. Åja. Jeg skjønner. Åh, nå har vi overlevd ganske lenge i Ødemarka, ikke? Jo.
skjer nå. Vi går og angriper nå. Ok. Men, der var vi sted. Og vi har rotet oss bort. Greia er at vi finner ikke bilen. Vi finner ikke bilen vår. Siri, du har ikke sett... Den er der. Oi. Der. Der, ja. Er det bilen? Ja. Men har jeg nøklene? Nei. Kanskje i høyre lomma? I loftet. Da har jeg fant den. Nøkler. Første mann. Du er på den siden, da. Jeg skal kjøre, tror jeg. Og da tror jeg vi har... Tror vi har overledd i Ødemarka da, AG? Nei. Vi fant jo bilen. Ja. Hæ? Bare 20 minutter i sol, vil ikke si at vi overlever Ødemarka. 20 minutter i sol, hørte jeg jo det. Det er en ny rekord. Jeg tror vi sier at vi har overledd en dag i Ødemarka. Jeg drakk til og med vann fra bekken. Dette er jo fremdeles ikke det er noen bekk. Hva er det for noe da? Jeg vet ikke jeg. Innsjø. Brått. Det er en bekk. Det er en bekk. En bekk.